kanskje det har fått med seg, så har det vært en veldig stig ulykke oppe I Elverberg. Tre ungdommer som, som får ulykke. Men Rikard hadde en liten sånn minnetur I går med lillebror til hun ene som døde. Så har vi Linn Therese Haugen, Brumunddalen. Faren hennes kjørte jo kjent I, på stridliggeren I Brumunddalen for litt av sted siden. Men han har fikset bilen og også her med Shelby Turbo-sarten sin. Og Linn Therese kjører mot Jan, barnen min fra Sandnes. 2008 Shelby, GT 500 KR, og da en 67 Fastback. Stripingen på bilen sin etter å gå forlengsalto I 180 kilometer. Her Aril har ikke noen mening. Han følger på felger, så han tar det veldig pent I gang. Begge disse bilene her voldsomt kraftig. Da var det gøy å få det løsten I venstre brein som forsvann. Da det mine begge. Du låter 12, 0882, eller Anna Monica kjører. Hun deep station, men da har hun lov til. Bare ikke kjøre lenger. André, hun kan deep station. Hun har lov. Du har ikke stresset da. Jeg har fortalt at du kan kjøre om det andre lampen har sjokker. Der vi inne. Vi I gang? Ja, takk for deg som startet før. Alvin I venstre mot Thomas Langli I høyre. Jeg ikke så dum kjørt, sant? Nei, kan jeg ikke få min tredje? Nå kommer jo to ganske like mindre neste par. Rikard må inn og få et gyldig drag, for han har ikke noe drag enda, så han ikke på stigen. Og